Det blir høst, og vi ser hvordan fargene i naturen skifter til gult, dyprødt og brunt. Det er så vakkert og kaldere, og samtidig så god luft om høsten. Man kjenner virkelig at man lever. Og samtidig så blir vi eldre, og påminnet om at vår, sommer, høst og vinter, og alle ting på jorden har sin tid. Det å bli gammel er noe vi alle ønsker. Som eldre snakker vi om fremtiden med våre barn og barnebarn på en annen måte enn når vi tenker på vårt eget liv. Fordi når man blir gammel er det ikke uendelig med tid. Våre barn kan snakke om planer som vil ta 50 år å virkeliggjøre, om utdannelse, jobb, bosted, kjæreste og en gang for sine egne barn. Men det kan ikke jeg og mitt liv på samme måte. For min del vet jeg at nå er livet blitt kortere, og jeg må være forberedt på ulike utfordringer, blant annet helsemessige, som kommer når vi blir eldre. Samtidig har man som gammel levd lenge og fått mange livserfaringer som unge ikke har enda. Vi har opplevd så mye, minnene er mange, og takknemlighet for å ha en familie, venner, jobb er også der. Barn og unge i dag utvikle sitt eget liv, som vi som eldre etter hvert forstår mindre av. De ulike generasjonene har ulike måter å leve på. De unge forstår seg på ungdomskulturen, de liker sin musikk, ofte så annerledes enn det vi som eldre liker. Unge voksne kjenner markedet for arbeid bedre enn andre, og kan ved hjelp av utdannelse og arbeidserfaring sikte seg inn på en fremtid i en bransje som de vurderer som spennende. Veldig mange unge, og da tenker jeg særlig på konfirmantene som jeg har hatt her på Rjukan, er opptatt av og veldig glade i sine besteforeldre. De er stolte og glade når de forteller presten sin om besøk hos sine eldre familiemedlemmer. Unge mennesker er opptatt av historie og sin families historie, og har fortalt meg hvordan deres besteforeldre hadde det, da de vokste opp på Rjukan og Tinn på 60, 70 og 80-tallet, og de er takknemlige for alt som bestefar og bestemor har utrettet i sin liv. For unge mennesker er livet en fortsettelse av det som far og mor, bestemødre og bestefedre har fått til. Det skaper stor trygghet for unge mennesker å ha sine foreldre og besteforeldre som rollemodeller for sin liv. Mange sammenligner livet med en reise. Man går ombord i et livstog og durer av gårde, og gleder oss til å oppleve ulike steder underveis. Men livet er ikke et annet sted. Det er her og nå, og det kommer oss i møte hver dag. Vi kan velge å være takknemlige, få mat på bordet og tak over hodet. Vi kan se litt ekstra nøye etter gleder, for hverdagen er full av små og store gleder. En kopp kaffe, et smil fra et menneske, musikk som berører noe i oss, en klem fra en vi er glad i. Det vil gjøre oss godt å prøve å legge merke til alt det gode vi har, akkurat her og akkurat i dag. Jeg tror Gud er der du og jeg er, akkurat nå. Bibelen sier at det er i Han vi lever, beveger oss og er til. Selv når det virker som Gud er langt borte, tror jeg vi kan se små glimt av det himmelske, selv i det mest alminnelige. En åker med solsikker, en postmann som smiler, eller i blikket til et barn. Den som ønsker å bevege seg mot Gud, kan trygt stå i ro. Vi er allerede fremme, for Gud er her, midt i alt som hverdagen har å by på, for gammel og for ung, ja for alle generasjoner. Det er stor forskjell på lek og alvor, og nå ble det litt varmt for meg. Nå drar du din vei, men jeg glemmer deg aldri. Jeg tror det tar sin tid. Hvis du har en
La oss be. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld slik vi også tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.